Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen til Super Mario 64. Ja, jeg skal nå spille Super Mario 64. Jeg har ikke spilt det på jeg vet ikke hvor mange år. Nå har jeg jo, holder jeg på med blant annet Donkey Kong 64 på kanalen, og jeg spiller jo også Pokémon Stadium, så det er litt forskjellige 64-spill som er på gang nå. Ja, vi tok det med det jeg trenger å si. La oss bare starte. Okidoki. Ja, da er vi inne, folkens. Ciao, you've reached Princess Toadstool's castle with the, via a warp pipe. Using the controller, piece cake, and press A to jump, and B to attack. Move Mario around. Alright. Jeg tror faktisk jeg aldri har spilt Super Mario 64, eller fullført Super Mario 64. Jeg kom ganske greit langt, men aldri fullført det, tror jeg. Vi får se hvor langt vi klarer å komme nå. Good afternoon, the Lakitu bros here reporting live from just outside the princess castle. Has just arrived on the scene and will be filming the action live as he enters the castle and pursues the missing power stars. As seasoned cameraman, we will be shooting from the recommended angle, but you can change the camera by pressing the blah blah blah. If you can't adjust the view, blah, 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 you can look at surroundings, stop, and then press blah, blah, blah. Ja, vi bare prøver oss. Du kan jo gjøre altså sånn for å kikke rundt. Pluss at du beveger jo kamera bare rundt sånn, egentlig. Ja. Vi bare prøver oss. Welcome. No one's home. Now scram and don't come back. Gwahahaha. Bowser som pratet der, har vi... Fy faen, Toad er så støgg i det spillet. Se på den, da. Ja. Jeg tror her er første bane. Sikkert det var helt feil. Og så etter et par stjerner, så kan vi begynne å ta stjerner på andre baner også, da. Big Bob-omb on the summit. Bob-omb battlefield. Let's take off! Alright. Wow, you're smack in the middle of the battlefield. You'll find the power stars that Bowser stole inside the painting worlds. First, talk to the Bob-omb buddy by pressing blah blah blah. Blah blah, ja, så ja. Snakk med deg da. Jeg gidder jo ikke å lese alt jeg har å si, ass. Jeg husker sånn greit hva vi har nødt til å gjøre. Oi, klart å... Jævlig. Kan vi treffe de? Oi. Ja, sorry. Kommer tilbake. Jeg kommer tilbake, gjør det vondt? Nei. Vær så god. Bam! Ok. Oh shit. Jævla støgge de ser ut i der soppa der. Det gjorde ikke noe skade på han, ja. Greit. Ok! Nei, faen! Faen! Leke litt med... Jump boy! Nei! Slutt å bom! Slutt å bom! Slutt å bom! Å nei! Det er helt umulig å dukke unna den første setet, ass. Helvete vanskelig skal være å treffe denne. Den får vi ta senere når vi har fått litt mer liv tilbake. Jeg tror vi er nødt til å få tak i mynter, hvis jeg husker riktig, ja. Det er så mange år siden jeg har spilt det spillet her, at det...
Det er et av de få spillene jeg hadde på Nintendo 64. Hadde dette, Donkey Kong 64, jeg tror jeg hadde fire spillet, Pokémon Stadium. Også det der Mickey Mouse Speedway USA. Ja, i stedet for å ha Mario Kart, så hadde jeg Mickey Speedway USA. Hadde aldri Super Smash, det hadde naboen. Så der, folkens, da har vi vår første stjerne. Jeg vet ikke om det er meningen at det var første stjerna vi skulle få, men det var den vi fikk. Very nice. Save and continue. You recover, blah, blah, blah. Nå kan du åpne neste dør. Ja, stemmer. Stemmer, men jeg skal ha flere stjerner her. Det var stjerne nummer 6, ja. Behind the Chain Chomps Gate. Ok, da, ja. Det var ikke bedre at jeg skulle ta den først. Ja, ja. Altså, den er jo først her, så hvorfor faen skulle jeg ikke gå etter den? Nå skal vi ta den der... Jeg tror vi må helt på toppen her, ja. Helt på toppen for å ta den der... Big Bob-fyren med... Han har en krone, hvis jeg husker riktig. Kan jeg huske feil? Jeg vet ikke. Åh, shit! Daven. Klatrer vi helt opp her. Hvis ikke så hadde vi selvfølgelig skyte vår shop, hvis de der bombedudene hadde hatt slusene sine oppe, men det tror jeg ikke de hadde der. Men det her er en snarvei, er det ikke det? Jo. Husker litt, skjønner du? Hopper vi opp sånn. Hei. Du er Big Bob-bomb, ja. Nå skal vi slå deg litt. Det er ikke noe speedrun, men... Oh, nei, hva faen? Åh, faen, nå kan jeg ikke hoppe opp der, for nå står han og venter på meg. Der, ja. Sånn. Så vi får løpe bak inn. Nei, skulle egentlig ta tak inn. Sånn som... Der, ja. Og så nytter det ikke å kaste den ut av banen. Da kommer den bare tilbake, tror jeg. Du er nødt til å kaste den på bakken. Hvor jævlig rask han var, da. Nå var det ikke det så rask. Jævla støy. Bart han er, da. Ja, ganske. Jeg tror han dæver nå, så... Ja, da. What? Come here. Can it be that a piss quick like you has defused the big bob-omb? You might be fast enough to ground me, but you'll have to pick up the piece that you want to take a buzzer to the traveler. Ok. Jeg tror ikke storyen er så veldig viktig i det spillet her. Stjerne nummer to. Ja. Here we go! Det vet du, very nice. Jeg har jo sett på en YouTuber som har livestreamet det spillet her, og han speedrunner jo da. Foot Race with Koopa the Quick, og han er den der skyldpadda. Ai, skyldpadda. Greit. Let's just do it. Fuck deg, ass. Jævla chain chomp. Hva er det? Tre baller her nå? Det var ikke det i stad, var det det? Nå tror jeg han tar en snarvei opp bakken her også. Han kan faktisk løpe opp dit. Shit. Jeg kunne ikke se en. Oi. Inn der. Sånn. Jeg hadde vært veldig overrasket hvis han hadde vært her allerede, altså. Jeg vet ikke om han tar den snarveien eller ikke. Jeg trodde det, men kanskje ikke. Gimme master! Nummer tre!
foot race with Koopa the Quick. Har de oss gjort? Nå har vi unlocket enda et rom. Det er greit, jeg prøver å ta så mange stjerner her først som jeg klarer. Shoot to the island in the sky. Nå må dere få lov til å åpne disse slukene vel. Der ja. Så kan vi få lov til å skyte Marsh ut her. Kunne ikke se kanonen min der, men... Ja, det vet jeg hvordan jeg skal gjøre det. Shut up. Og da tror jeg vi er nødt til å skyte vårs... For vi skal opp dit. Men jeg tror jeg er nødt til å skyte vårs bort hit først. Eller vi er ikke nødt, da. Det var nesten vi ble truffet i lufta der. Jeg vet ikke om det hadde vært mulig, men... Oi, shit. Da var det flaks jeg hadde det der noen ganger, altså. Jeg vet ikke om det hadde vært mulig, som sagt, men... Hva faen, vel ikke før den ballen traff meg i lufta. Det var veldig nærme, synes jeg. Å, helvete, Manga! Shit! Så jeg tror jeg er nødt til å bort hit. Der, ja. Det er sikkert en annen måte å komme seg opp dit på, men... Det her er ådhaven, en av de måtene jeg vet på, vet om, hvertfall. Nå skyter vi oss opp hit. Jeg tror jeg er en under... Under der, men jeg pleier vanligvis å bruke den måten her, da. Sånn, og så... Åh, det var for lavt! Fuck. Ja, da prøver vi den måten her. Som flest folk bruker nå, tror jeg. Faen, jeg sikta for lavt, jeg. Da kan vi bare gjøre... Sånn. Det er for høyt! Faen, ass. Er det mulig? Åh, fy faen. Helvete, ass. Sånn da. Der ja, takk. Nå er vi her, men vi er vel nødt til å... Det stemmer vi, nå får vi de... Åja, ok. Det er kanskje på noen senere spill, det som du er nødt til å skyte deg opp igjennom disse for å kunne få en stjerne. Det er kanskje på det spillet her også, jeg vet ikke. Jeg husker ikke. DS-versjonen har vel... Der er vel flere som du kan styre også, tror jeg. Der har du liksom... Yoshi, Wario, Luigi og Mario. Tror jeg. Find the 8 red coins, ja. Greit. Tror jeg skal gå greit. Her tror jeg ikke vi kan gå enda, for her er døra lost. Sorry, Mario. Det var ikke meningen. Nei, faen. Det var det jeg skulle gjøre. Oh, ha det. Det var en. Jævla kamera. Skjell vi kunne ta bort til deg, men oi, dæven døtte. Så er det litt change jump her. Hva skjer? Den traff jeg, heldigvis. Så ikke en dritt, men... Så er det to her. Og det er... Hvor mange var det? 8? Åh, jævlig jobb på å treffe meg. Hva jævla gang de gjør. Da tror jeg det er en her nede også, hvis ikke jeg husker helt feil. Var det en bombe også? Der, ja. Spreng, da! Tror jeg... Må vi bare stå på den. Ja, nå åpner vi porten der. Det trenger vi for så vidt ikke, men... Var det en her oppe? Klarer vi å komme oss opp hit? Nei. Var det ikke en annen måte å komme seg opp hit på? Var det bare å løpe hele tiden? Jeg tror det. Det tar bare ekstra lang tid, men vi kommer oss opp da. For det blir da nummer 7. Og så er siste da... Over på den lille øya... Tror jeg. Eller er det jeg som husker feil nå? Oi, baba! Shit. Jeg tror jeg husker å ha sett den her borte.
Vi ser om vi klarer å treffe treet den gangen her da. Ja, det er oppe på toppen av treet. Ikke treffe under og skli forbi. Sånn, ja. Yay! Ja da, det er noe sånn greier der, tror jeg. Klarer å treffe og samle alle de myntene, så får du en stjerne, eller. Og selvfølgelig så er det klassiske for alle, eller for 100 mynter, da. Da får du også en stjerne. Alright. Yes, folkens, jeg tror vi skal ta avslutter en del her, så ikke den blir alt for lang. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Mario 64, så er det bare å legge igjen likes på disse videoene. De hjelper serien veldig mye. Dette er jo første delen. Gjerne også abonner, for på den måten så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.